Christian Hanstad, du gikk fra Sarpsborg til Varberg for et par år tilbake, og hvordan synes du overgangen fra norsk til svensk innebandy har vært? Jeg synes det har gått veldig bra. Det klart det var mye høyere tempo her, og det var jo veldig mye grunn til at jeg kom hit. Så jeg har fått mye ut av året jeg har vært her nå. Du fikk være med litt og prøve deg på landslagstreningen som foregår i bakgrunnen her. Og hvordan synes du det gikk, og hvordan var det å få spille med det beste Norge har å by på, for å si det sånn? Det er veldig moro. De var veldig snille og hjelper meg der ute. Så det, men det er klart, det var en del høyere tempo enn det jeg er vant til. Og ja, det er jo de beste så, fra Norge. Hva var den største overgangen fra norsk til svensk innebandy? Mest tempo egentlig, så spillestil også. Veldig mye, en del forskjellig. Du valgte Varberg når du flyttet fra Sarpsborg. Hvorfor nettopp Varberg? Jeg hadde jo vært der et par år på innebandyskolen om sommeren. Og ja, jeg var veldig fornøyd der da. Så det var mye av grunnen. Hvordan trives du i Varberg nå? Har du på en måte tilvendt deg spillestilen, tempo? Ja, tempo er ikke noe problem nå lenger, egentlig. Det er spillestilen, ja, jeg føler at jeg kan det veldig bra også. Så. Ja, er det noe debut å ane på A-laget i nær fremtid, eller er det et par år frem i tid? Det er nok et par år frem i tid. Det er ganske høy satsing på A-laget, så det er ikke veldig mye som får ane der. Hvor stor nivåforskjell er det, tror du, på norsk og svensk innebandy på det øverste nivået? På øverste nivået så er det noe ganske stor forskjell. Hvor mye er vanskelig å si egentlig, men ja, jeg vet faktisk ikke. Nei. Du har fått prøve deg litt på U20 elite-laget, og hvordan er det i forhold til det laget du på en måte tilhører aldersmessig? Det er mye høyere tempo, det er det. Det er mer seriøse spillere, så det var veldig moro. Har du fått være med å prøve deg litt på A-laget med noen treninger eller noe sånt, eller er det også en del år frem i tid? Det er nok en del år frem i tid også, i hvert fall her. Ja. Hvordan er rekrutteringen av, altså hvor tar de opp hippiespillere fra U20, eller er det, må du? Du må først inn på divisjon 2-laget, så andre sykkelaget, så gå ja, så opp derfra da. Litt tilbake til livet her i Varberg, og du går på skole her, kan du utdype litt om det? Jo, jeg går på skole her. Veldig bra skole. Stor, veldig stor, i forhold til det jeg vant til fra Norge. Og, hvilken skole og hva slags skole er det du går på? Jo, jeg går på PD Skrivare skole her i Varberg. Og linja jeg går på da, er sikte mot sivilingeniør. Så det er en ganske tøff linje med mye matte. Er det noe, får du spilt på innebandy ved siden av på i skoletida, eller er det fritidsaktiviteter? Nei, jeg har fått valg til innebandy sammen med skolen da, og det da spiller første året hadde vi to treninger i uka. Nå har vi en trening da, men vi har en veldig lang trening, så det er mye fokus på det individuelle i år. Hvordan er det med kontakten hjemover? Klarer du å opprettholde kontakten med venner, familie og sånt fra Askim, da, som du opprinnelig er fra, og Sarpsborg og andre steder du har besøkt i hjemlandet? Ja, det er klart jeg har veldig god kontakt med kompisene hjemme i Askim, og hatt noen over på besøk her, og da som regel hjem på når jeg har ferie fra skolen. Hvilke tips vil du gi til andre unge innebandyspillere som har lyst til å prøve lykke i Sverige? Gjør det, definitivt. Vi kommer til å ha mye glede av det. Hvordan er det sosiale her i Varberg? Er det inkluderende? Altså, følte du at du ble godt tatt imot når du ankom klubben? Ja, når jeg kom hit, jeg fikk være med. Første uka jeg var her, fikk jeg være med å spille kamp. Så jeg ville veldig gjerne at jeg skulle være med på kampen også. Det høres bra ut, Christian. Da tror jeg vi har en del av det vi trenger i hvert fall, så snakkes vi senere. Ja, det gjør det. Oh, my God.